Ja, jeg må trykke på knappen hvert 45. sekund. Kun det sørger for at jorda går rundt. Hviler aldri, bare dupper en stund. Trykker på knappen hvert 45. sekund. Trygge omgivelser, en viktig plikt. Klokka mi ringer hver morgen på likt. Står ved samlebånd, full oversikt. Produksjonen klarer hver minste svikt. Jeg må trykke på knappen hvert 45. sekund. Kun det sørger for at jorda går rundt. Hviler aldri ut, tar bare en annen hver blund. Jeg må trykke på knappen hvert 45. sekund. Aldri har et så lite rom virket så stort. Stiller frem klokka, ser at utviklingen går så fort. Kan ikke sove på kontrollrommet, må kontrollere gryna. Forbereder oppdatering, blått lys fra under dyna. Jeg må trykke på knappen hvert 45. sekund. Alle føler sin jobb er den viktigste. Kun jeg sørger for at jorda går rundt. Uansett er mine meninger de viktigste. Går inn i oppgaven helt fokusert. Et mål for øye, hodet okkupert. Bare for mye fokus kan få meg distrahert. Hvis det ikke snakker om penger er jeg ikke interessert. Lik innstilling til alle jobber jeg skifter. Bygger ressurser, hver mekanisme. Et atom i mitt univers og i min verden. Verden er min, står det på plakaten på veggen. Jeg må trykke på knappen hvert 45. sekund. Skulle ønske mine ting kunne eie meg en stund. Jeg må trykke på knappen hvert 45. sekund. Jeg må trykke på knappen hvert 45. sekund. Veldig fine tekster som KLISH har skrevet. Jeg har brukt i hvert fall 2 uker på å prøve å lese disse og memorisere dem. Men det var veldig vanskelig, så det er derfor jeg har en bok her nå. Det er veldig kompliserte tekster, synes jeg da. Og KLISH er veldig flink å skrive om det han prøver å skrive om da. Så den neste teksten vi skal fremføre heter da Supermenneske. Supermenneske. Lynkjapp, mye armer og bein. Like lyder betyr forskjellige ting. Et helt eget språk og egen måte å være sterk på. Like lyder betyr forskjellige ting. Supermenneske. Egen stol og eget sete og egen seng og strikte rammer. Eget rom og åpen skole og snakker mest i piktogrammer. Følsom for lyder, ikke helt som hun og han. Har en ekstra sans, noe som ikke alle kan. Supermenneske, sterkere fokus, helt oppslukt.
alene, uanfektet av hva andre skulle mene. Ingen skuespill, men vi lager scener. De vil snu seg etter deg på gata. Du gidder ikke å se det. Du gidder ikke å se det. Supermenneske lar seg ikke stoppe av kanter og hindringer, ramper og heiser, sprinkler og beskyttelser og barnesikringer for voksne som de voksne bannes over når de ikke lar seg åpne. Han roper, jeg roper tilbake, jeg roper og løper etter, klarer ikke å ta han igjen fort nok. Han lar seg ikke stanse. Han lar seg ikke stanse. Han lar seg ikke stanse. Supermenneske skriker av full hals inne på bussen. Hver busstur tar en evighet. Kranglinga og vrælinga og kjempinga og trampinga, og dæven hvor høyt man kan egentlig rope. Jeg gleder meg til vi skal av bussen igjen. Supermenneske, proteser og stoler, nettbrett og krykker og hei som beveger seg opp og så ned igjen. Belter og sikringer, sprinkler og låser, og pulsen beveger seg opp og så ned igjen. Supermenneske nekter å gå ut av kiosken, ligger på bakken, spreller med beina, bryter og vinner, bryter kampen hver gang. Vi sier at vi ikke skal gå dit igjen, vi går dit igjen likevel hver gang. Supermenneske, lagdeling og klasseskille. Jeg gjetter på at det aldri er stille. Egne klasser, eget klassebilde, eget verdensbilde, aldri stille. Aldri stille. Supermennesker spinner rundt av gjensynsglede. Supermenneske, supermenneske, supermenneske spinner rundt av gjensynsglede. Supermenneske. Supermenneske spinner rundt av gjensynsglede. Supermenneske, supermenneske, supermenneske spinner rundt av gjensynsglede. Supermenneske. Neste tekst, den heter da defensiv struktur. Jeg vil si det her er min favoritt da. Jeg synes bare så mye godt om det, så jeg håper dere liker den også. Vi gir problemer en effektiv kur, defensiv arkitektur. Alle skilte krysser over, advarsler på mur, defensiv arkitektur. Vi gir et bybilde, helt ny struktur, defensiv arkitektur. Alle kan bli satt i forbud, du kan stå for tur, defensiv arkitektur. Folk er tomme terminaler, snakker til meg i ekko. Krabber opp fra lyset under taket som en gekko. Overvåkningskameraer produserer portrettbilder som ikke lenger lever. Alle her kommer på TV. Sensor lukker døra bak alle som passerer. La de løse fuglene fly, slutt å argumentere. Duene får ikke sette seg ned. Opp av kantene stikker det små sverd. Jeg jager vekk de som vil mate fugler også. Menneskeverd, bla bla. Menneskeverd.
Jeg sender en mail ut I verdensrommet, ber om å bli automatisert. Vil rette en klage til sjefen, men snakker med en telefonsvarer om det. Små elementer som gjeter oss vekk. Linjer på bakken som peker retningen. Gjetningen, metningen, gjetingen, prekingen, brekkingen, letingen, løpingen, kjøpingen, svettingen. Og det vi ser verst, det vi ønsker oss mest. Vi ser problemer oppstå, men vi sender dem vekk. Standardisert utsmykning, ligner kunst på hvert trikkestopp. Sjelløshet det eneste ekte. All poesi bare dikta opp. Vi gir problemer en effektiv kur. Defensiv arkitektur. Alle skilt krysset over. Advarsler på mur. Defensiv arkitektur. Vi gir et bybilde. Helt ny struktur. Defensiv arkitektur. Alle kan bli satt I forbud. Du kan stå for tur. Defensiv arkitektur. Vi gir problemer en effektiv kur. Defensiv arkitektur. Alle skilt krysset over. Advarsler på mur. Defensiv arkitektur. Vi gir et bybilde. Helt ny struktur. Defensiv arkitektur. Alle kan bli satt I forbud. Du kan stå for tur. Defensiv arkitektur. Og det vi ser verst, det vi ønsker oss mest. Vi ser problemer oppstå, men vi sender dem vekk. Standardisert utsmykning, ligner kunst på hvert trikkestopp. Sjelløshet det eneste ekte. All poesi bare dikta opp. Takk for oss.